Hallo Roger, til meg skal gå tilbake I denne tekstvideoen. Eller noe annet. Håper jeg tar for. Er det bra? Trykk på pause. Har du? Ja. Ja. Jeg bryr om hva jeg sa ut og snakker der. Men... Kameramannen så ny. Vi sender nye sans-telefoner. Så... Trykk det. Begynner nå. Du vet at du ikke er innstengt. Mm. Men det bedre når de filmer når de ligger. Ok. Så da. Ok. Så, det vi gjør nå at... Ice cream! Ice cream! Allikevel, folkens. I dag skal vi... Pizza! Og gjør noen gøye ting. Hvis dere synes det var gøy, så det halvfint. Fyren. Han. Her fyren. Her. Da skal lære du fra dine tips. Kom igjen! Jeg våkner ikke opp. Likevel! Folkens. Har du lyst til å lære dette her trikset? Ja. Det først. Du må hoppe. Han litt bøyd. Og hoppe litt lengre. Han litt bøyd. Bøy deg. Sånn. Og hopp I en buelengde. Hopp I en buelengde. Og land. Med ryggen din først. På bakken og hodet opp etter det. Og stepp nummer tre. Så skal vi møte. Jeg filmer meg. Så velger han. Og velger meg. Så, her kommer han. Ja. Det jeg. Det jeg. Og nå. Og nå. Jeg går tilbake. Pøls. Og så upeis. Ja. Ok. Så folkens, I dag har det vært en sliten dag. For I video. Jeg slapper hele tiden av denne fyren. Jeg begynte å bli litt sikker av det. Men folkens, du vet at jeg tenker å følge kamera. Du vet at kameraet tenker å følge hvor jeg går. Så det der, du trenger ikke å svinge eller hvor jeg går. Oh, ja. Du kan bare ha den hvis du vil. En linje, og det kan være. Så folkens, sjekk ut og gå på karate I Vestnes. Får du den da? Får du bare 450-400. Får den da. Den har mine ting også. Ja. Vestnes varfjell på den. Tafjord, Salthammer. Så er det sponsret fitness. Hvis du går på fitness, du burde kjøpe den da. Den drippy. Og, hvis dere vet, har hoodie. Har alle sponsrene du sikkert liker. Og, veldig drippy. Bruk den på en vinterdag. Ja. Og masse ting. Så tusen takk for å la Vestnes Varfjell sponsere dagens dag. Og la oss komme inn I det videoen.
Peace.